som säljer disse produktene har jo virkelig klart å skape en oppfatning om at det et behov vi mennesker har. Mm. Altså vi må fylle på noe før trening, gjerne under trening og etter trening også. Altså selv motionister skal liksom gjøre det. Altså en ting kanskje at toppidrettsutøvere nødt til å, de nødt til å være veldig nøye på at de ikke gå på noe energiunderskudd, for da kan de ikke drive på det nivået de holder på. Mm. Men altså vanlig mann i gata trenger absolutt ikke tre forskjellige sånne små tilførsler med et eller annet i løpet av et par timers tid, bare fordi man skal bevege seg litt. Altså, vi har jo disse systemene i kroppen. Mm. Vi har jo hormoner som styrer det. Altså, hvis du begynner å løpe litt, så setter det jo gang utskillelse av hormoner som sørger for å frigjøre dette lagret glykogenet fra leveren og lagret fettsyrer i fettvevet. Vi har et system for å gjøre det her. Mm. Og sørge for at vi da får den tilførselen av det vi trenger. Så vi trenger ikke å spise før vi spiser før vi trener under trening, og vi trenger heller ikke å spise rett etterpå, for den effekten holder seg også litt. Og det har du kanskje opplevd, jeg vet ikke om du en sånn som løper litt, eller? Ja, på fotballbanen løper jeg. Jogging blitt helt allergisk mot, men jeg skal til trening på tom mage, det du... Ja, altså hvis du er sulten, og så begynner du å trene, så har du kanskje opplevd at den sulten blir borte. Ja. Ikke sant? Og det er jo fordi at da får man jo tilført disse lagret energireservene. Også vil det også skje noe undertrykking av sulten da, når man trener. Men det er jo ikke sånn at vi trenger den tilførselen av energi utenfra. Mm. Vi har systemet for dette her i kroppen, og jeg tror nesten heller at vi tuller det til, ja, når vi driver og spiser mens vi trener. Og at det bedre faktisk å... Jeg tror jeg også. Ja, og rett og slett bare la kroppen kjøre disse prosessene sånn som den programmert til å gjøre, og så skal man da vente etterpå til de nivåene av næringsstoffer som da tilført som følge av hormonendringer, til de har roet seg og gått ned igjen, og til sulten kommer naturlig. Ja. Så når man da virkelig er sulten igjen etter å ha trent, så kan man spise. Ja, helt enig. Ja. Altså, det er sånn der, og det gir jo ikke mening å ikke høre på sult. Mm. Hvis man vender seg som skal ha en banan, eller tar liksom der på morgenen, skal trene på treningsstudio, og så sånn, jeg tar bare en banan og litt sånn, litt enkelt, jeg spiser nesten ingenting på morgenen, jeg bare putter i meg litt enkelt frukt, og sånn, hvorfor ikke bare trene på tom mage? Altså, ja. Altså, sånn, tom mage, er du gæren, du greier ikke å prestere og alt mulig sånt. Altså, jeg har aldri prøvd det. Nei, ikke sant? Altså, det bare høres helt sykt ut å trene på tom mage, og det er jo litt den logikken tilbake, ja, det der med ikke å spise frokost, at det er veldig mye vi har fra barndommen og liksom reklame, matforindustrien, at liksom det å trene på tom mage, det høres jo helt galskap ut. Mm. Og helt til du prøver det selv, det er det ene, at du får veldig kick av det, å trene på tom mage, og det andre er at den dagen du bryter en langvarig faste, spesielt sånn type hvis du har vært sånn 2-3-4 dager og begynner å trene etter det, altså det kicket du får da, er helt sinnssykt. For det er akkurat som kroppen er sånn, i en sånn 3-0-versjon. Det er veldig rart. Ja, kult. Det har jeg ikke prøvd, men det skal jeg prøve. Begynne å faste litt mer langvarig og trene litt mer. Treningen kommer snart, og det blir neste boka di når du har fått sin trenings...